Mitt navn er Jonas, jeg fra Zaptec. Vi stasjonert i Stavanger. Liten gjeng på 20 personer. Vi har eksistert i 3 år og drev på med litt kvart. Men nå er det elbilating for alle penger. Vi utvikler og produserer i Norge, så her er det patriotisk. Beklager på forhånd. Det her, jeg skal ta for meg noen av utfordringene som dere styrer med, sikkert hver dag, som tapper dere for energi, bokstavlig talt. Kapasitet, skalerbarhet, rettferdighet, sikkerhet og fremtidsrettet. Det er det som Tormod sa og snakket om. Dere må investere i fremtidsrettet løsninger. Kapasitet. Det er veldig mange av dere som tenker at dere ikke har nok kapasitet tilgjengelig. Dere får nei. Dere må investere i nye skyldetrafoer og oppgradere hovedtavler i borettslaget deres. Vi påstår da at vi kan lade 100 elbiler på en vanlig garasjesikring, 63 ampere. Det har vi fått litt, selvfølgelig litt PS for, men det som vi har gjort, vi har en del statistikk og tal som faktisk beviser dette i praksis. Det går litt fort frem nå, men de som vil ha en litt djupere diskusjon etterpå kan komme bak til meg og Philip som står med stand. Dette er et borettslag i Lærvik Brygge. Der har vi da 8 brukere per i dag som deler på en 40 amperes sikring. Det som jeg ser er at de bruker kun 15% av kapasiteten på den 40 amperes sikringen. Det vil si at matematisk, da, hvis du beregner matematisk, så kan du faktisk ha 50 stykk som deler på den 40 amperes sikringen. Og det er i løpet av natten. Hvis du tar 24 timer inn i beregningen, så får du enda flere, oppimot 160. Men det tenkte jeg ikke å nevne egentlig. Men det høres ganske sykt ut, men det her er faktisk et tal, og vi har flere bevis på det, hvis det flere av dere ikke tror det. Det er veldig mange av dere som oppnår og opplever denne kongen på haven. Det er 6 stykker av dere som har vært tidlig ute og sikret seg sin egen kurs, men så sier det stopp. Og da er det egentlig oppgradering av skyldetrafo som står for tur. Men også er det mange som må ta en vurdering da på å skrinlegge de stikkontaktene eller industrikontaktene som dere har investert i allerede, og det er jo litt surt. Men en kostnad på 1,2 millioner for oppgradering av skyldetrafo er kanskje ikke så surt allikevel. Men det vi sier er at ok, 100 stikkontakter, da binder du faktisk opp 1000 ampere. Det er ganske mye. Og du kan bare se for deg den strømregningen, effektbasert tariff, som vil komme og være med. Når alle er hjemme på julaften og lager julemiddag, alle lader elbilen sin, det er kaldt, den strømregningen vil ikke jeg sitte. Det vi har gjort er at vi kan kjøre strøm og kommunikasjon gjennom en kabel. Vi kan klare opp imot 100 ladestasjoner på en 125 ampers kurs, som er vesentlig mye mindre. Vi kan lade opp mot 22 kW på hver eneste ladestasjon. Altså opp mot 8 ganger raskere enn en vanlig stikkontakt. Så har vi det her med rettferdighet. Det er ingen her som har lyst til å betale for naboen sin strøm. Der er naboene deres sikkert hjemme, og de er motstandere av dette her. Det vi har er en RFID-løsning som gjør til at du kan ha i brikker som du identifiserer deg med, eller via app. Så kan du ta ut en rapport, som dere ikke ser så veldig godt her nå. Men denne her rapporten her tar for seg å fordele strømmen rettferdig til hver enkelt bruker av systemet. Så kan borettslaget da ta ut en rapport som de kan bruke som grunnlag for fakturering. Sikkerhet, skal ikke gå mye inn på det. Stikkontakt er ikke sikkert nok. Vi har et integrert jordfeilvern internt i boksen. Det gjør til at du kan, med en jordfeil, så tar du inn og ut ladepluggen for å resette jordfeilvernet. Løsningen er fremtidsrettet, det vil si at når dere trenger enda mer kapasitet enn det dere egentlig har i dag, så kan dere da koble systemet opp imot hovedtavler i bygget, så kan det dynamisk laststyre med bygget. Det er systemet vårt klargjort for, men vi ser ikke noe behov i Norge, selv om de borettslagene som er installert i Paragraf. Den største utfordringen av alle, det er grunnen til at dere sitter her. Vi ser at det er kun en utfordring vårt system dessverre ikke klarer å løse enda. Det er utfordringen med investering. Men
Vi har gjort det veldig enkelt for borettslaget å ta en beslutning. For å legge ut kun flatkabelen og klargjøre alle parkeringsplassene, så kan du klare det til en kostnad mellom 2 000 til 3 000 kroner. For å klargjøre med vår bakplate, som du kan se bak her, så er det mellom 3 500 og 6 000, og komplett installasjon fra 16 500 til 25 000. Per i dag så har vi 150 unike installasjoner, sikkert over det også, men 650 ladestasjoner installert, og klargjort for over 2000 parkeringsplasser. Vi har et borettslag her i Bærum, som er verdens største borettslagsinstallasjon, som jeg vet om i hvert fall, på 51 ladestasjoner, der vi har klargjort for 150 parkeringsplasser. Og nå har vi flere sånne store ordre som kommer. Så hvis dere er interessert i å være med på en liten tur i det borettslaget, så kom til meg etterpå, så skal vi skrive dere opp og organisere noe der. Ja, takk for meg.